Jesus i fart og på vandring, og overalt ble det styr og forandring. Folk kom til Jesus med syke og svake, og alle gikk friske og glade tilbake. Noen ble sinte og fryktelig snurte, de følte seg glemt og begynte å furte. Men Jesus hjalp de som trengte det mest, fattige syndere likte han best. Nok av problemer, det finnes overalt. Vi vet og vi ser at mye er galt. Mange som sliter med vantro og tvil, gjemmer en sorg bak fasade og stil. Da Jesus og folket i smerte og pine ga han beskjed til disiplene sine. Høsten er stor, men arbeiderne få. Be om at Gud driver folk til å gå. Guds folk er kalt, men klart å skje. Gud vil noen lyst og gå og se. Kom igjen, alle mann. Vi styrer opp med det vi kan. Vi tror på Jesus, vi tror på under. Vi tror det umulige fortsatt skjer. Vi tror at Jesus løser problemer. Vi tror at verden som vet ser mer. Vi skal fortelle hvem Jesus er. Folk skal forstå at Guds rike er nær. Vi skal gjøre som Jesus gjorde. Be for det syke og forkynne ordet. Vi vil vie oss selv til det gode. Sans for det rette går oss til hodet. Vi unner oss selv ingen ro, men reiser oss opp til kamp og tro. Guds